Håper ikke dette krasjer. Hodet det kom av. Tør du å kjøre en sånn her, pappa? Pappa? Tør du å kjøre en sånn at du drar akkurat så en karusell som går rundt i ring? Ja, jeg klarer ikke, for jeg har ikke balanseroll. Hvor i alle dager er det fri, ja. Nei, nei. Det kommer bare plutselig stikk. Du feiler det bare. Åja, pappa tenkte at jeg skulle styrte plutselig. Ja, det seiler godt. Og det seiler langt. Ja. Ja. Jeg ser ikke det så bra på skjermen min akkurat nå, Gunnar. Jeg har ikke fått til å fokusere. Nå har jeg ikke emotoren på. Tenk om du tar seilet nedover. Hvor er det flyet på skjermen min? Der. Jeg har ikke balanserorene i orden. Så du kan ikke få det til å stikke ned? Jo, men jeg kan ikke svinge det og gå rundt med det. Se hvor fint det seilet. Ja. Det er mye bedre på ekte enn på video. Det. Enn å se Stig Nordlis i fjes. Eller bak. Og nå gir det fart. Jeg vet ikke hvorfor jeg er tilbake. Åh, shit, det er for fort over oss. Her kan du bare lande. Hold på med å lande rett oppå oss. Må vi bare dukke. Ja. Bare. Dukk. Der var nært. Fikk den ut? Ja, fikk.
kampanjer snart för att det börjar fungera. Man får den här på roret. Ja. Nej! Så du får inte ner? Jo, jag bara får det ner, men jag får det inte klart med fart. Men du får inte sejla in ifrån den sida. Du får inte sejla in ifrån den sida. Jag slapp upp, så får du bara till höjre. Jag går in och vänta och skriva. Hoppa då på Whoops.